På Vill vite skjer det alltid noe spennende. Her får barn og voksne en unik mulighet til å utforske verden sammen. Nå kan dere teste dere selv I utstillingen Hjernen. Lær om hvordan hjernen kan trenes og utvikles hele livet. Og Vilmers hule et nytt tilbud til de yngste. Vill vite? Gøy å lære.